Velkommen til lørdag. Klokka 11.05, og været fantastisk. Vi på utsida. Helt fantastisk mye snø her også, og en helt fantastisk mye arbeid. Men jeg lurer på om at kanskje det vi gjør aller lurest i er å sette opp en timelapse, noe som vi har gjort. Hvis jeg holder kameraet helt i ro her nå, så skal det teknisk sett stå en liten tripod oppi hågen der ene plass. Har ikke peiling på hvor han er, for jeg så han ikke. Jeg så han ikke på kamera her. Men det vi skal gjøre er å grunne bortover til garasjen. Og så skal vi se om vi får start på fresen, som er en snøfreser. Den er designet til, jeg kan ikke gå inn i garasjen for at jeg har ikke tatt på lyset på det her GoPro-kameraet. Som en snøfreser, jo. Så jeg lurer på at jeg tar og fader opp litt musikk, og så tar vi og ordner oss klar her, og så drar vi i gang en aldri så liten timelapse til at vi får mokka litt snø i turgårdsplaten. Innkjørselen oppe er ferdig frest, og det går nå an til å gå over den i stedet for å grønne seg av gårde. Så jeg har vært inne, jeg har tatt med en kjeft vatten, jeg har hentet litt vatten til en bjørn også. Og nå er det nemlig bare en ting som gjenstår. Og det er innkjørselen der nede som han gjør så vidt jeg har begynt på. Og fjern snøen som ligger der, og dekk til for, i tilfelle man får noen folk på besøk eller håndverkere eller sånt, sånn svinmat som trenger å parkere nede. Uff. Jeg er allerede lei av snøen. Jeg synes det kunne bli mai, juni og juli og fin vær. Og litt mindre snø enn det har vært de siste par årene, for det begynner å bli kjedelig. Så jeg skal i hvert fall ta og gi moralsk støtte til Jørn mens han fortsetter å fres, og så kakker vi på han igjen etter hvert. En knøttliten timelapse senere, så ble vi pika dørene ferdig med snømåkinga. Yes! Det tok sin tid. Det tok sin tid, og det tok litt kraft der. Det er helt utrolig hvor tungt det er både å lempe den snøen og kjøre den fresen, for den fresen på 150 kilo, det merkes. Ja, heldigvis, så var det ikke nullvær snø. Det var skikkelig puddersnø, så han var ikke så... Og det er egentlig... Nei, for jeg tror ikke det var nedbør, men det er pluss en grad ute som er ganske rart med tanke på hva jeg føler på snøen, så vil jeg si at det er minus 5 eller noe sånt. Ja, altså det er sånn skikkelig kaldværsny, sånn pudder, men... I hvert fall, vi skal putte oss inn, og så tror vi rett og slett kakka på den igjen der. Vi har et gjøremål til, kanskje vi skal prøve å inkludere litt i tur da. Det kan vi prøve. Skader jo ikke. Vi har nemlig et gjøremål til, jeg stod og deler på, skal vi gidde å inkludere det, for at det er egentlig mest bare arbeid.
Nå vet vi, vikinger og arbeid. Nei, vi er noe vant med å sette i tofte torrfisk. Det er da vi er opplært til. Hva du vil? Du måtte snu på hatta. Ja, klart. Vi, slutt! Hvis vi vikinger får snu i nakken, så da vi om og dør. Nesten som en heks. Hva er vi smelter? Vi kokker på den igjen, vi har fått synkronisert oss litt her. Pittelite grann i tid mer har forløpt, og vi har stått her og knotet med det vi skulle stå og knote med, og det er den dørlåsen. Ja. Etter x antall minutter på yaledoorman.com, turbo intercooler, direct injection og noe sånt, så har vi funnet ut etter det at når du har koblet til en handy dandy app, kan du ikke gjøre noe manuelt her. Nei, nei, du må inn i appen, og det er jo greit nok det. Jeg får opp her at døra nå, front door, er open og unlocked. Nei, det kan stemme ganske så bra det. Og så må jeg da inn, så må jeg finne ut i tursystemene, for det, hva er det vi skal gjøre for noe, kanskje dere spør. Ja. Vi skal ha på en telsen her en brikke på båtnøklene, for det at jeg har en på bilnøklene. Det er veldig bra vann jeg har bilnøklene, ikke selvfølgelig. I hvert fall, og det er veldig bra det. Helt til vi går i båten, fant vi ut. Vi har ikke nøklene med oss. Nå kan du taste inn kode og sånt her for således å låse opp. Så du trenger strengt at ikke det her, men det er steikene som er ikke raskere, enklere, lettere, og så videre og så videre. Du kan jo også bruke appen. Og på klokka er det også. Ja. I hvert fall, så det vi skal ta i her, er rett og slett å legge til en sånn her kartell. Og så skal vi ta og pudle oss inn, for jeg aner ikke hva jeg skal gjøre for noe. Jeg må stå her igjen sikkert en halvannen time og ta sin passord og bruke noen forståelig som får lov til å i det hele tatt komme til settingen som skal til. Kjenne Yale rett, og ikke minst Apple. Vi kan gå på den igjen når vi kommer oss inn. Vi har kommet oss inn jo i varmen og slått oss ned på kontoret for anledningen. Det har vi gjort. Ja. Vi er inne i Portal Knights. Ja. Med funky, flytende... Det ene der ser ut som en skip. Her. Ja. Jeg tror ikke det er det da, men. Nei. Vi har også bygget oss et hus her. Det ser kanskje ikke sånn ut, men vi har gjort det. Ja, i beste Anna og Jørn Minecraft-stil så er det en firkantig steinblås. Jo, men altså, hvorfor bruker en hel masse tid på å lage ting til så fint ut når det strengt at det ikke er nødvendig? Nettopp. Nettopp. Vi har også bordet oss når Jan er her, og vi skal være veldig forsiktige for at det går langt. Jeg har ikke lyst til å prate om det. Vi skal fra mørkt her også, og Anne står her oppe og ser rar ut. Sånn ser Anne ut for siden. Nå, de er veldig søte igjen karakterene da. Ja, det er de. I hvert fall ute så det er trygt og lyst, og ikke nok med det. Men her er også bær å plukke. Ja, ja. Kan vi skal med de bæren? Jo, det var noe men med. Men etter for å få bedre helse. Ja, jeg vet ikke om du får bedre helse av det, men du får i hvert fall fylt opp helse av det, så det skal være behov for det. Jeg ser også at her var en fugger. Og vi liker ikke fugler. Det er derfor vi prøver å grille en svær helsikkelsen i Beachmasteren vår. Naha. Da får du egg. Jeg har faktisk XP før i tid også, men jeg får ikke XP lenger nå. Av og til så får vi av og til. Er det en tele? Det jeg liker best med det spillet er at det er uendelig med piler. Du kan bare trykke og holde inne, og så slipper du sånn som Minecraft. Der må du lage og lage og lage og lage. Og det er jo veldig bra det, så lenge du har fått etablert en base der du har ødelig litt grann mer ressurser tilgjengelig. Ja, altså det er et veldig søtt, veldig familievennlig spill det her. Ja, jeg vil si at det er veldig barnevennlig. Ja. I hvert fall i norsk standard. Ja. Nøyaktig hva PG-ratingen er på det, det er jeg ikke sikker på. Men det verste du kommer over her er grønne slimballer som prøver å ta det. Jeg kan gå forbi de uten å bli tatt ut av det. Ja, det kan gå til. Jeg begynte å gå ut på det. Så det kan jo hende at jeg har noe med det å gjøre, jeg vet ikke. Det kan være. Hvis du lar de være fred, slår de det. Ja, prøv å si det til en fister i Minecraft, jo. Det er ikke det samme. Nei, nettopp. Og det er derfor, skyt først, og tenk på livsvalgene senere. Det er min fulle filosofi i de fleste spill. Men, nå fikk du samlet litt XP, og sånn ser det å spille ut. Et vanvettig fint spill. Ja da. Og sist vi spillet dette, på noen gode gamle datamaskiner, så grafikken helt annerledes ut. Jeg må si, jeg er mektig imponert over den nye datamaskinen med grafikkmessig sett. Jeg kjører ikke engang i Epic, jeg bare kjører det på bog-standard. Ja. Det er nok så fantastisk. Og ikke minst FPS. Vi har FPS, og vi kan bevege oss 360 grader uten at det er hakk, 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 hakk. Kardinalretning, det er litt voldelig som fire sånn der. Men i hvert fall, uansett. Dette er det vi driver på med. Er det det vi skal drive på med resten av dagen? Nei, mest sannsynligvis ikke, for det er at Anne driver på rundt i skulder.
Jeg gjør nok. Men det er jo ikke lov å prate om det. Nei, det skal bestandig være min skyld. Nei, vi har en halvfør viking, vet du. Du er bare inngiftet, ikke da du kommer frem til. Ja, jeg kan være halvfør for det, han. Nei. Nei, nei. Nei, jeg vet ikke hva det er for noe. Begge to er fullstendig knatret i venstre skuldre. Ja. Av episke proporsjoner. Så. Men snumokingen gjorde ikke akkurat noe likere. Nei. Nei, det gjorde ikke det. Og så kan jeg vise frem noe veldig sånn. Hver gang jeg satt meg ned og spiller datamaskinen, så går han rett og tar i flyet sitt og legger seg. Og han må da ligge den. Vanligvis ligger han andre veien, men jeg spiller, så ligger han den veien og får meg på at jeg er her. Klokka er bidd 18.01, og vi er ferdige med maskinene. Og jeg kan gjøre noe som absolutt står på dagens agenda. Ja, den tradisjonsrike turen. For den må til. Ja, påstås den så i så fall, i hvert fall. Ja. I alle fulle tilfeller, ja. Jeg lurer på om jeg har kommet bort i zoom-knappen, men jeg gidder ikke å legge en kø til å begynne på nytt. Nei, nei. Jeg får være svær, da. Ja, jeg ble litt usikker på hele kleppet her nå, men vi overlever. Sånn. Ja. Det blir pomfri til middag. Ok. Ja, men det er jo også, det er jo godt. Næringsrikt og sunt. Det er norske grønnsaker som er høstet på sitt beste. Det ja, ja. Står på posen. Ja, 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 ja. Potetfønnet. Ja. I hvert fall, det er det som blir til middag. Så vi ses med middagsbordet. Ja, ok. Greit nok. Hvis du sier det så. Eller, nei, nei, så du bruker å si. Det hørtes ut som en kjempebra plan. Klokka ble jeg satt ute med 18.21. Ja. Hadde du regnet med det? Med tanke på at vi hevde inn igjen pomfrien tatt på seks, og ja. Ja, altså, du var, så det var en nøye kalkulert bevegelse fra de siden. Egentlig ikke, men det tar rundt om 20 minutter. Men hadde du regnet med at vi skulle et pomfrien når vi stod opp i morges? Nei. Nei, det kan jeg hadde fullt regnet med at vi skulle ha pasta med ketchup og kyllingboller. Og Jørn skulle ha litt salt med pomfrien. Ja. Og nei, du får ikke bytt. Skulle ikke bytte, skulle gi deg den perfekte. Den er sannsynligvis oversalt. Nei, den er litt utenfor. Salt for desen min. Jeg tror ikke skjeia var tom, også, men den var ikke tom. I hvert fall, vi skal gjette pomfri. Og så skal vi se Smallville. Ja. Det er det vi skal ta her. Og så skal vi ta og antageligvis mer lydtesting, antageligvis ordentlig mer redigering og sånne ting. Og så tror jeg vi skal klare å komme oss i seng. Ja. Og så tar vi og plukker opp tråden igjen i morgen. Med det så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.